på fredag som var, så kunne man da endelig gå inn på digitale sider og høre på musikk fra 1987 med popbandet Shatoo, vokalist Dag Brandt I spissen. Og det var jo ekstra kult for sånne som meg, som var sånn kjempefan når jeg var 16-17 år gammel. Den var kanskje enda mer stas for deg I dag? Ja, det er veldig, veldig stas, og også egentlig litt sånn uventet. At alt det som skjer nå, det skjer veldig mye nemlig akkurat nå, og så har det kommet I gang veldig fort. Så jeg sitter og fordøyer og tar det inn, og egentlig veldig, veldig fornøyd fyr for tiden. Mm. Det rart? Og har du hørt på deg selv I alle disse årene imellom nå, liksom, eller? Nei, minimalt vil jeg si. Det blir bare sånn, det for at du hører deg hjelp på det når det skjer. I den gangen da, så satt jeg jo og beundret cover og mens jeg hørte på det, og syntes det var helt fantastisk at andre også skulle gjøre det med mitt produkt. Da. Men nå så har jeg tatt det fram igjen, for nå har, jo liksom, har det blitt på en måte fått en opppussing da. Og høres litt mer up to date og fint ut. Så nå har jeg hørt litt på Shatoo på nytt. Og det kan man jo faktisk se hvis du hører på Spotify eller noe på Facebook-siden din. Ja. Det litt kult da, at Dag Brandt sitter og hører på seg selv. Det veldig pinlig, det kommer jeg på nå. Du røpes, vet du hva du hører på. Ja. Men da kan jeg jo bare innrømme det først som sist, at det har jeg gjort en del, og det synes jeg man skal ha lov til når det har blitt sånn det har blitt. Og det som har blitt jo egentlig I bunn og grunn at det jo ikke, dette her jo ikke noe No, desperat forsøk fra en 41-åring på å hente en karriere sin igjen. Egentlig så dette her, jeg ser på dette her som en sånn endelig skjer det som burde ha skjedd for lenge siden, og det jo at nå faktisk ligger mine popalbum fra 80-tallet på Spotify og iTunes, og det har jo egentlig vært noe som man har tenkt på I mange år, at man har følt seg som den eneste nesten som ikke der. Og det skulle litt til å få det til også, fordi at de låtene var jo et helt annet sted, selv om du har skrevet dem og sunget dem. Og ja, for sånn det jo I denne bransjen da, at man skriver platekontrakter, og så skriver man forlagskontrakter, og det betyr bare at de låtene som jeg skrev på gutterommet en gang for mange, mange år siden, de har hele tiden vært eid. Altså rettighetene har vært eid av et annet selskap som jeg har på en måte litt nå og da prøvd å finne ut av hvor og hvor låtene mine rett og slett. Og det har vært en lang og vanskelig prosess for meg som jeg bare har gitt opp egentlig. Helt til da at noen tar kontakt med et initiativ som jeg da griper fatt I med en gang. Og det jo egentlig den utløsende faktoren her, da. At jeg har da klart å blitt koblet opp mot mennesker som har finnet fram låtene mine, og som har tatt den jobben som det og få det ut igjen på nytt. Og det måtte den sarping til? Det er ikke det som goes without saying ting. Det jo klart at da må den sarping til. Sarpsborg jo veldig kjent for tiltak. Det Aksel Lundgreen, det var deg. Det var det. Morsom historie også akkurat det der. Jeg var jo også Shatoo-fan på 80-tallet. Det kan jeg liksom ikke helt se for meg. Nei, jeg begynte jo I platebutikk I Borg Platebar I Sarpsborg oppe her som 15-åring og sto og pushet skiver. Og var veldig hypp på Duran Duran og Depeche Mode og Erasure og Yazoo og den pakka der. Og når A True Story kom, speciellt Overload-singeren, husker jeg, når den kom, så tenkte jeg det her faktisk noe av det første norske jeg har hørt på ganske lenge som låter sånn som de engelske bandene jeg likte. Og det ble jeg skikkelig imponert over. Og så kom det jo flere, så kom Santorini og Danger Town som en sånn dobbelt A-side-singel. Og Danger Town nå synes jeg var en fantastisk låt, så jeg kjøpte meg jo den. Jeg har den faktisk på CD av alle ting ennå. Og på CD hadde kassett. Ja, de fleste hadde kassetter ja. Altså, jeg var litt mer avansert. Jeg var så heldig. Jeg var heldig. Jeg fikk meg CD-spiller I september 86. Ja. På min 17-års bursdag faktisk, må det ha vært da. Da kjøpte jeg True Story på CD. Fantastisk. Men
for å korte ned den historien litt. Hvordan kom du på iTunes liksom? Ja, derfra til iTunes. Så jeg har jo vært ute av platebransjen I noen år. Jeg har vært inne som artist, jobbet I platebransjen I mange år, og så har jeg jobbet med litt andre ting. Nå involvert I et plateselskap som heter Dig Music, og vi litt sånn, hva skal jeg kalle det, musikalske arkeologer, kaller vi oss, og graver opp spesielt norske ting som vi mener at fortjener en plass I det digitale arkivet for ettertiden. Og vi satt hjemme, Kai Lofthus og jeg, som da han som den som startet opp dette firma. Og så sier vi, hva kan vi prøve oss på, liksom? Hva greia? Og så satt jeg da med den her Shatoo-en, så det irriterer meg at ikke det her finnes tilgjengelig. Det er ikke kommet en best of CD en gang, det har ikke skjedd noen ting, liksom. På nesten 20 år. Ja, ikke sant? Det var helt dødt. Altså, for det var jo, det virket jo som at etter Tranquility så brant han alle bruer og forsvant til Stockholm. Og ingen hørte til dag etter det. Men I hvert fall så tenkte jeg, ja, hvor begynner jeg hen? Jo, sendte en melding til Dag rett og slett på Facebook. Og sa det at, hva greia? Hvorfor det ikke ute? Hvem har rettigheter? Du hypp på at vi skal gjøre noe? Og da skjønte jeg med en gang at dette var veldig velkomment. Ja, veldig spesielt. Veldig kult, altså. Ja. Og den private-meldingen på Facebook var... Har du printet den ut? Og... Nei, ikke, det burde jeg kanskje gjøre. Men nei, altså, rammen inn. Men jeg hoppet til I sofaen, og jeg tenkte, tenk om det her en av de der folka som gjør noe, ikke bare snakker om ting. Så jeg signaliserte bare, kjør på, gjør whatever it takes, liksom. Jeg med på det. Altså, og da har jo de klart å finne ut hvor låtene mine har holdt hus. Og ikke bare det, men så har jo dette selskapet igjen da... vært veldig generøs I forhold til at I stedet for å holde på dette her og gjøre det vanskelig for meg å bruke mine egne ting, så har de bare servert det på et fat til meg og sagt, vær så god, her åndsverk, her barna dine, liksom. Mm. Så da... Det greie, ja. Praksel. Det ganske greie. Ja, det var ikke oss Dag snakket om akkurat nå, var det? Nei, det var... forlaget som eide låtene, som da ga meg det. Men altså, dette hadde jo aldri skjedd uten initiativet fra Dig Music, som da Per Aksel og Kai. Og så har liksom det ene, jeg tror vel det går litt på at man møter hverandre, man treffes in person, og så liker man hverandre, og så deler man litt ideer, og så har man litt sånn samme energien og litt samme tanken om ting. Og det jo det som skal til for at noe magisk kan skje, at det faktisk kan bli noe mer enn bare det å gi ut disse gamle låtene på nytt, men at man kanskje også kan finne på noe ut fra det. Ja, noe nytt. Og det jo også på trappene selvfølgelig. Mm. Og det som også veldig moro jo at det har jo vært en lang rekke med sammenfallende, helt utelukkende positive hendelser fra starten, som starter med at jeg tar kontakt med Dag. Dag sier go for it, og vi brukte vel en ukes tid på å finne ut av hvem det var som satt med rettighetene. Når vi fant ut det og begynte å forhandle en avtale med de, så sier de vi vil gjerne snakke med Dag først. Og selvfølgelig ville de det, for de ville vite hva vi holdt på med, om det var på hans vegne og så videre. Mm. Og så ringte Dag, og så snakket jeg med Dag igjen, så jeg har kjøpt ut rettighetene, ja, sier Dag. Så de tilbyr ham å få kjøpe det ut, og så det noe av det beste du kunne gjort, å sitte og eie dine egne låter. Og så var jo Dag egentlig litt trigger happy til å begynne med, og sier at ja, bare få det ut, fort som mulig, bare ut med det, få det ut, nå skal det ut, nå, ja. Litt der. Og så sier jeg, slapp av litt rande nå, jeg synes at vi skal bruke litt rande tid på å remastere dette her, for vi via Dig Music så har vi kontakt med Carlos Perón fra Yellow, som gjør remasteringer, og I tillegg så sa jeg at det må være noen B-sider på noen singler og noen bonusspor og litt av hvert, så sier Dag, ja, jeg skal begynne å grave I arkivene mine. Og til slutt så har vi da kunnet presentere de der mer remasteret deluxe-pakkene som nå. Og det tror jeg ikke Dag angrer på at vi brukte litt lengre tid. Nei, vet du hva, akkurat det må jeg kommentere, for det, jeg var, som han sier, altså, da var det bare, ja, da ut I morgen, og så det der, og så har vi gjort det, liksom. Og så ser jeg jo hva som har skjedd, og det jo at, for det første så forstår jeg viktigheten av en remastering på produkter som produsert i 87, for eksempel. Og det jo konsekvensen av å legge det inn uten å remastere. Det hadde jo vært at på en playliste så hadde jeg kommet veldig til kort mot andre artister.
i forhold til volym og energi i det hele tatt. Så helt riktig det som har skjedd, og det også, og at jeg har også kunnet ta fram demolåter, som jeg har vært fornøyd med, men aldri fått gjort noe med, at de også ligger der nå, det er veldig moro. Mm. Og sånn som hele pakka er jo blitt så fint, fordi at jeg tenker hele tiden på at det her er en gest. Det er en takk og en gest til de som kjøpte platene mine en gang for lenge, lenge, lenge siden, og som kanskje, og det må jo være et antall av dem som har gått og lurt på hvorfor de ikke kan kjøpe det på iTunes, hvorfor de ikke kan laste det ned på Spotify, sånn som de kan med alle de andre 80-talsartistene de likte. Så det er jo den store tilfredsstillelsen i hele dette her for meg. Og så er det jo bare det faktum at jeg synger jo bedre enn noensinne, så selvfølgelig skal vi gjøre noe nytt. Og da blir det jo selvfølgelig en ny låt med Shatoo. Som vi skal gjøre. Jeg kunne si det. Ja, absolutt. Altså, kjør på. Ja. Jeg synes vi skal promotere det her vilt og hemmingsløst. Ja, jeg synes jo det, for den er jo liksom på gang. Den er jo snart ferdig, så det er jo ikke noe tull med det. Nei, vi kan snakke litt mer om det. Vi spikret vel release-datoen i går, gjorde vi ikke det? Jo da, 14. april. Ja. It's out there. Nei, men det er veldig kult, og det blir jo en knallbra låt i ordentlig Shatoo-ånd, som er da produsert av blant annet Per Aksel her, og Roy Julian Digre, som sitter et annet sted i landet og jobber med. Mm. Så nei, jeg er en heldig mann for tiden. Jeg har fått med meg noen veldig dyktige og flinke og vettugge folk, og det betyr mye. Mm. Kom på den. Per Aksel Lundgreen og Dag Brandt her i studio, i anledning at man nå kan laste ned alle låtene til Shatoo på blant annet iTunes. Det er jo mange sånne steder i dag, ikke sant? Ja, i hvert fall 70, for det har jeg lært av Dig Music. Mm. 70 plattformer skal det kalles. Men du, hold på å si, hvor har du vært hele mitt liv? Hva du har gjort de siste 20? Jeg har ventet på deg. Ja. Nei, jeg har vært en aktiv fyr, ja, altså. Det skal sies. Men jeg rotet meg jo liksom bort til Stockholm, som Per Aksel sier her, etter at Shatoo-krana ble skrudd av. For det var liksom sånn det føltes. Min popkarriere, det var sånn som å skru på en spring på fullt. Og så bare er det bare går. Og så går det 2 år og litt til. Og så er det noen som, jeg vet ikke hvem det er som gjør det her, altså, men noen skrur av krana, stenger av. Og da er det så slutt. Og så brutalt slutt da, at man ikke helt skjønner det. Og det var jo det som skjedde med Shatoo. Det var en kjempeinteresse, og vi fikk den der førsteplassen på Norsktoppen og med Overload, og da bare tok alt fyr, og så var det veldig busy, og så plutselig så var det ikke plass til oss mer. Da hadde alle de som likte oss på en måte snudd seg i en annen retning og funnet noe annet, og jeg vet ikke, men det var sånn det føltes. Og da spurte jeg mor pent om jeg som 17-åring kunne få lov til å flytte ut av landet. Og da møttes vi på midten da, og så ble det Sverige, for det var litt ikke så langt. Så jeg flyttet til Stockholm, og så var jeg der en liten stund. Mm. Bare for å være et sted hvor jeg slapp å svare på traurige spørsmål om hvordan er det noe som ingen bryr seg med. Liksom. Det var noe med det. Og men det er ganske heftig. For en 17-åring er det dritheftig. Det var jo like heftig å være 15 år og midt oppi der. Ja, ja, ikke sant? Ja. Og det som alt dette har ført med seg er jo at jeg har fullstendig hukommelsestap omtrent på når ting skjedde. Det er jo Lene Marlin. Ja. Jo, men hun snakket om det, ja. Og det husker jeg, det så jeg på, og da tenkte jeg litt sånn, ja, men det kan jeg godt forstå, for jeg har også store problemer med å plassere mennesker og kontinuitet på ting som skjedde, og i det hele tatt ting som skjedde. Det er, jeg blir fortalt veldig mye hyggelige ting som jeg har gjort, som ikke jeg husker. Men er det gode minner, mest gode minner? Ja. Jo, men det er nok meg som person som er veldig flink til å ta med meg de gode tingene videre. For du var egentlig litt mer stille når du var 15-16 år gammel. Mm. Det husker jeg. Mm, du snakket ikke så mye som du snakker nå, liksom. Nei, jeg tar igjen. Jeg gjør det. Jeg kompenserer for min tid i skala. Ja, for du var beskjeden, egentlig. Jeg var veldig beskjeden. Hvis du spør de som gikk sammen med meg på barne- og ungdomsskolen og lærerne mine, og sånt, så vil de bekrefte det at Dag, han satt på første benk. Han satt alltid der veldig stille, og han var veldig høflig, og han var veldig redd for sin egen stemme. Og ble tomatrød hvis han måtte gjøre noe litt sånn upfront høytlesning og sånn. Så det var smertefullt. Det er ikke noe kult å ha det sånn på ungdomsskolen. Og derfor så tror jeg at det var liksom...
Da det jo litt spesielt å bli popstjerne. Det kjempespesielt, men veldig sunt, fordi at da, da får du virkelig trent deg på å være utadvendt og, og, og gjøre ting på veldig kort tid, og det har jo preget meg siden det, så, og i, i en positiv retning. Så, så alt i alt så har jeg med meg bare gode minner, de få jeg har, vel å merke. De du husker. De jeg husker, så det hyggelige minner, og det jo morsomt å ha gjort noe, men det morsomste og det fineste med alt, det jo at folk husker, at andre folk husker det, mm. og at jeg får henvendelser fra, fra mennesker på en, i en annen del på kloden, liksom, som, som kontakter meg og, og lurer på hvor de kan få tak I låtene mine, og, og det da, da har hele greia en mening som gjør at det Men kan du høre selv nå at du var liksom 15 år når du skrev disse tekstene? Ja. Det ikke noe du ville ha skrevet I dag? Nei, jeg kunne jo ikke det, på en måte. Nei, og nei, og det veldig på mange felt, så det helt håpløst med det. Men, nei, det var jo sånn jeg var jo på baby I love you-baggen. Det var litt ja. Justin Bieber. Ja. Litt. Ja, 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 selvfølgelig. Og prata lite grann om nå I forbindelse med nye singler nå. Ikke sant? For Dag har jo spilt en del demoer for meg og så, det her nå, det her nå? Vi skal jobbe fram en ny låt, en ny singel og hele pakka liksom, og så låter dette her og noe kanskje spilt inn for 5-6 år siden og noe ikke sant, den pakka der og så, så snakker vi liksom om, ja hvordan skal Shatoo låte nå da? Hva skal jeg skrive? Og, ikke sant? Som noe av det første jeg sa til Dag også, liksom, altså, du jo ikke 14 år lenger. Du kan jo ikke skrive de samme type tekster eller følge opp med den greia der. Du blitt over 40, liksom. Det må jo være en... Men jeg synes at musikken skal høres I samme stil ut, da. Så der på en måte har vi jo hatt egentlig en prat på det, og det synes jeg egentlig har vært litt spennende, for det... Du hører jo det at det en veldig ung gutt som har skrevet disse tekstene her, men som også har skrevet noen fantastiske poplåter da, i veldig ung alder. Jeg hører jo de demoene som vi hører nå, at det har jo det der popøret til de grader ennå, og det så kult da. Mm. Men en annen ting, Dag, som jeg har lurt på, Det tror jeg faktisk også at sikkert noen av Shatoo-fans og alt sånt nå lurte på. Se, nå sitter han og vrir seg I stolen her, for nå lurer han på hva som kommer. Men jeg tenkte å spørre om det flere ganger, men så jeg bare glemte det. Ja, da tar vi det på lufta. Ja, da tar vi det på lufta. Ja. Kom igjen. I 1988 så kom det to album samtidig. Da kom Shatoo-albumet, og så kom soloalbumet ditt, Tranquility. Ja, det kom nesten samtidig. Ja, det, var, altså, det samtidig, det samme år to album, det klin samtidig. Ja, det liksom, du satt og gjorde ikke noe annet enn å skrive låter og ble kastet inn litt mat I studio til det omtrent. Det den følelsen vi omtrent sitter igjen med. Ja. Og så skrudde det folk igjen kranen, som du sier, hvem nå det måtte være, og så dro du til Stockholm. Mm. Og så gjorde du jo en single der borte. Mhm. Samme P.O. Tyrén som da var en av de heteste produsentene I Sverige på den tiden. Ja. Shaboom, altså Shanghai og... Noise. Ja. Ja, altså alle disse bandene var liksom the man. Ja. Og så skjedde det veldig lite. Låta jo typisk sånn, veldig sånn Stock Aitken og Waterman, og burde jo egentlig ha blitt en hit. Og det nysgjerrig på, hvorfor skjedde det ikke noe mer rundt den låta? Den singelen jo supersjelden I dag å få tak I, det jo det samleobjektet. Det var, ja, det der var morsomt, for P.O., han kjente jeg litt fra før, gjennom fordi vi hadde felles venner. Så jeg ringte P.O. når jeg flyttet til Stockholm, og så sa jeg det at nå må du bare si fra hvis det et eller annet som jeg kan bli inn på, eller hvis du har en god låt, eller hvis du... Eller nei, det sa jeg ikke, for at den gangen så var det jo uaktuelt for meg å tenke andres låter, for jeg skrev jo selv hele tiden, så det var vel mer at jeg har låter, hvis du har en jobb til meg, så jeg med. Men så ble det jo sånn at han kom med en låt, og jeg tror at det var en sånn, den der nordmannen en dag, vi ringer han, for de satt og måtte ha en vokal. Jeg tror det ble sånn at jeg ble hentet inn på sånn, men det jo sånn det skjer. De hadde meg I hodet, og så dro jeg og gjorde den singelen da. Som en ren skjær, rent av Stock Aitken Waterman-feel, det det jo, og det jo samplinger derfra, så det holder herfra til månen. Men ja, og så ble den gitt ut på Sonett I Sverige, med egentlig ikke så mye utsikter om noe annet enn at kanskje en oppfølgingssingel hvis denne går bra. Og den gjorde jo egentlig ganske godt fra seg, den låta der, for det var noe som het
Stockholm City Radio eller något sånt, någon en av de stora närradiostationerna I Stockholm då. Som där havnade ju den på tredje eller andra plats. De plockade upp där ja. Ja, där plockade den upp och där fick den en rotation en stund och så men så är det det som sker ikke sant, att som 17-åring så har du inte de där albumen du är inte bevisst på det där med att hålla ting varmt för det är sån alltså att du må alltså out of sight out of mind. Mm. Och jag var ju alltid out of sight för jag kunde för det första inte vanke på dessa städerna hvor de viktiga folka var ju bara gammal. Jag slapp inte in och I Stockholm så var det ju bara 18-årsgräns där var det ju 24-25-årsgräns och sånt helt hinsides så det var ju så långt undan allt det där. Så jag fick ju liksom bara finna mig och ta till takke med den ene singeln där då. Och då och när jag skönte att det inte blev något mer där så var det en sån då drog jag hem och så började jag med musicals för då ringte Gusti Utterdal Utterdal från Sverige nej från Sverige. Men det som är kul då är ju att det är ju inte bara Chateau-albumen som har blivit reutgitt nu, det är ju också Tranquility soloalbumet ditt med 7 bonusspår inklusive denna här Don't throw away our love superrare skjutdommaren från Sverige. Mm. Så det är masse moro där ute, men det var bara moro att höra storyn akkurat ute där för det har jag lurt på. Ja. Tack för hjälp på pressen. Ska jobba I radio. Ja, du, det är nog men jag och kanske vi ska starta en radio. Koseradio. Koseradion.